Ja, der kom det går I kjempestart av Powell, som kommer veldig, veldig godt ut og får seg en veldig, veldig fin løping. Nå presser Powell veldig, veldig hardt. Han har blodet fantastisk, det dette kommer til å gå fort! Ja, men da er her, her løper han inn til 9! Ja, en superrask start på Asafa Powell. Rask går også Leonard Scott fra USA. Men det Powell som leder, Powell som drar fra og som vinner igjen på 9.77! På tredje gang! På tredje gang! Det tangering av verdensrekorden igjen, hvis den offisiell. Kanskje kan det bli...